tørre å kjenne på egen, både som sykepleier, men som politiker også, egentlig det å kjenne på egen utilstrekkelighet. Og det å kunne innrømme at, vet du hva, det her kan jeg ikke, eller jeg vet ikke nok om, eller det her synes jeg er vanskelig. Sant? Det har jeg trua på. Og det der ekte møter som jeg synes du snakker om nå, forutsetter at begge parter er sanne mot seg selv og hverandre. Og så vi er nødt til å tørre å trene på hvordan, hvordan snakker jeg sant, uten å si alt. Åpenhet sier noe, men det er altså ekte møter hvor du kjenner at yes, nå fikk jeg sagt det. Velkommen til noe jeg tror kommer til å bli en veldig fin samtale i studio. Så sitter jeg her sammen med en ildsjel og en pioner for sykepleierne, og spesielt innen lindrende behandling ved livets slutt. Marie Åkre, velkommen hit. Tusen takk. Og du sitter her sammen med forbundslederen vår i NSF, Lill Sverresdatter Larsen. NSF er 111 år i år. Det er 130 000 medlemmer, og av de så er det 13 stykker gjennom historien som har fått æresmedlemskap. Og du, Marie Åkre, du ble æresmedlem i 2013. Ja. Gratulerer med det. Jo, takk for det. Jeg innrømmer at når det skjedde, så skjønte jeg ingenting. Jeg var i sånn hemmelighet innkalt til NSF-kontoret i Trondheim. Der stod til og med mannen min sammen med mange sykepleiere. Og jeg skjønte ikke hva de sa. Nei. Synes det er helt pinlig. Ja. Fantastisk. Du ble tatt helt på senga. Ja, det ble jeg virkelig. Ja. Men det er klart at jeg får jo lyst til å si at jeg er jo klar over at det er en bekreftelse. Mm. Og meg at jeg har vært på rett sted noen ganger i livet og gjort ting som har betydd noe. Ja. Men ja, jeg synes ikke jeg har utmerket seg sånn at jeg trenger å være en av de 13. Det er helt fantastisk. Lill, hva er det som skal til for å bli æresmedlem? Det er kriterier som er satt, det henger høyt, virkelig høyt, som sagt. Det er kun 13. Den første æresmedlemmet var Bergljot Larsen, som stiftet Norsk Sykepleierforbund i 1912. Så kriteriene er knyttet til det å ha gjort noe særlig for sykepleierfaget og sykepleierorganisasjon. Så det er begge deler, både for sykepleierfag og for sykepleierorganisasjon. Og det har jo virkelig Marie Åkre gjort opp gjennom årene. Du har vært en særdeles tydelig stemme for profesjonen da, og i samfunnet, som samfunnsdebattant også. Og særlig på det med etikk og hverdagsetikk som du har satt på dagsorden. Som har hatt betydning inn mot yrkesetiske retningslinjer som vi bruker, som alle sykepleiere bruker i klinisk arbeid som sykepleier, som Marie Åkre også har definitivt jobbet med. Jeg husker første gangen jeg så deg. Jeg er kreftsykepleier, og jeg heter forresten Heidi Skutland-Bervik. Det glemte jeg å si. Men jeg ble utdannet i 2000. Og da var jeg så heldig at jeg fikk lov til å komme noen uker i praksis oppe på SLB. Ja. Ja, seksjon lindrende behandling. Ja, på Sankt Olav, i dag Sankt Olav. Og jeg husker vi satt inne på et rom der, det skulle være et møte. Og så går døra opp, og så kommer du inn. Og tok dette rommet med både godhet, smil, men enorm verdighet. Og det satt altså så masse mennesker inn på det rommet i det møtet, og hadde en god respekt for deg. Jeg kan se det for meg. Og siden det så har jeg jo selvfølgelig følt deg tett, og sett veldig opp til deg. Du er en guru for oss som jobber innen kreftomsorgen, og jeg regner med for mange flere også. Store søster Marie, tross alt. Ja, ikke sant? Store det kaller navn som blir brukt om deg. Store søster Marie. Hva tenker du om det? Nei, jeg blir veldig genert, egentlig. Synes det er vanskelig. Parallelt med dette at jeg er så takknemlig for at jeg ble sykepleier.
Veldig ung så ville jeg bli sykepleier, irrasjonelt egentlig. Jeg kjente ingen og hadde ingen i familien som bakka det opp. Men det var en timing, tror jeg, når vi skulle bygge kreftklinikk i Trondheim. Jeg var sykepleierlærer noen år med en gang jeg var ferdig utdannet, og så kom det en doktor til Trondheim, Olbjørn Klepp, som skulle bygge en regional kreftavdeling, og trengte en sykepleier sammen med seg, og den annonsen endret livet mitt. Så vi fikk starte i det små, hvor jeg først skulle være forskningssykepleier og følge 15 mennesker fra diagnosen kreft i bukspyttkjertelen fram til døden. Som et prosjekt å prøve ut noen nye medisiner. Og det ble en sånn rystende eksistensiell reise og faglig reise for meg som sykepleier på deler av en kirurgisk avdeling hvor vi forberedte oss til å bygge en stor ny klinikk. Og akkurat på det tidspunktet så var det streng visittid og barn, ingen adgang, og jeg var jo veldig opptatt av hospice-ideologi. Så Olbjørn Klepp og jeg så på hverandre og sa, nå river vi ned i parkaten, og så er familiene velkommen, og så slutter vi med visittid. Og så snakker vi sant om livet. Ja, fantastisk. Og det ble på en måte reise i mange år. Ja. Og når vi bygde kreftklinikk, så skulle den hete Blokk 32, tror jeg. Og vi så på hverandre og sa, vi skriver kreftavdelingen. Gjør vi. Og så fikk vi lov på en måte å lukke opp kommunikasjonsrommet da, og livsrommet for hele mennesker og hele familier. Og, og det er jeg så takknemlig for å få vært med på. Ja, og det er vi alle. Du er jo en av de første, kanskje den første som har tatt med deg den hospice-tankegangen til Norge. Og det er jo litt sånn typisk, de pionerene innenfor sykepleiefaget, de har i alle år gjort det. De har reist ut eller lest om hva som foregår i det store utlandet, tatt med seg inspirasjon og bygd opp i Norge. Og hospice-tankegangen er jo, det er jo du som er pioner på. Jeg husker vi så på norsk TV at folk døde i London på sånne store rom, bare med gardin mellom sengene. Og den ble ikke rullet ut et annet sted, men den bare var der. Og jeg tror mange i Norge husker akkurat at vi så det der, og jeg tenkte at dette er sykepleie. Dette er skikkelig kompetent verdighetsarbeid, barmhjertighetsarbeid. Ja. Var det på St. Christopher's Hospice? Ja. Cicely Saunders? Så har du møtt Cicely? Ja, jeg har spist frokost med, jeg har vært på konferanser med mange steder, og særlig i Montreal, for der var det annet hvert år en sånn global konferanse om omsorg ved livets slutt, eller palliasjon, som vi ofte kaller det. Så jeg hentet masse inspirasjon fra hospice-virksomhet i London, over hele verden egentlig, sammen med en stadig voksende gjeng fra Norge som oppdaget og hadde stor glede av dette. Ja. Ja. Det er noe med det som er forskjellen også med å, vi er mange som kan gjøre, altså vi kan reise ut, eller vi kan bli inspirert, men det å gjøre det om til handlinger. Ja. Og det er jo som vi har pratet om før, altså, men det med omsorg er jo ikke omsorg hvis du ikke fører til handlinger. Nei. Sant? Og det samme er jo her, det er ikke inspirasjon som blir gjort levende i et samfunn hvis ikke også fører til handlingen. Men det er ikke alle som gjør det. Det er æresmedlemmer som gjør det, vet du. Ja, ikke sant? Fantastisk. Nei, jeg fikk sitte i en, jeg var med i styrekreftforeningen, og jeg skjønte at her er det store muligheter for å være litt visionær, og vi hadde jo omsorgsgrupper på sykehusene. Jeg tror vi kalte det rådgivningsgrupper. Rådgivningsgrupper, ja. Og et omsorgsråd som i 1984 skrev en ny NOU om omsorg ved livets slutt i Norge. Inge Lønning ledet det arbeidet, og det ble en nasjonal fagkultur ut av det etter hvert. Og de første 15 jeg fulgte til døden, det var en sånn rystende eksistensiell opplevelse for meg som sykepleier. Ja. Og skapte et engasjement for den der kreftavdelingen vi skulle bygge, og seksjon lindrende behandling, som nå har blitt i alle helseregioner et viktig tilbud til alvorlig syke og døende mennesker. Ja. Så ja. Gjennom det arbeidet så har jo du også jobbet mye med verdier, verdighet ved livets slutt og veien fram. Du har jobbet mye med etikk, hverdagsetikken, yrkesetikk og så videre.
Og gjennom det da, så har du jo, nå skal jeg skryte bitt litt av deg, Marie, selv om jeg vet du ikke liker det så godt, men du ble jo med i verdikommisjonen. Ja. I Bondeviks regjering. Der har du sittet. Du har sittet i Rådet for sykepleietikk. Du ble i 2007, så ble du slått til ridder av første klasse i Sankt Olavs orden. Det er jo helt fantastisk. Du har fått livsvernprisen. Så det er ikke... Du har nok gjort mer enn du har forstått, da, kanskje? Ja, jeg innrømmer at jeg blir litt genert når du sier dette, og jeg har på en måte vært veldig overrasket hver gang. Og en bit av meg har lyst til å si, ja, det må jo ha noen å gi bort sånne priser til. Men altså, hvis jeg kan få kommentere for eksempel dette med ridder, så er jo det ganske voldsomt. Den henger høyt. Ja, hva var bakgrunnen for at du fikk den? Når jeg fikk en halvtime alene sammen med kongen, altså der på den ridderorden så står det for min innsats innen kreftomsorgen og de døende. Ja. Men når vi skulle snakke sammen, så jeg visste jo ikke hva vi skulle snakke om. Og jeg tror jeg kan si dette på en sånn situasjon som vi er i nå, at når jeg kom inn til kongen og fikk satt meg, så satte han seg fremover ved skrivebordet sitt og sa han, Marie Åkre, hva er et modig møte? Mm. Og så var vi i gang. Det var et fantastisk godt spørsmål fra kongen. Ja, fantastisk. Og så fikk jeg jo lov til å dele litt både om minnene om hans far som døde, og hvordan vi kan snakke sant om livet, og så gråt vi sammen. Og det var et sånt ekte møte som er noe av det som gjør at jeg jobbet mye med etikk. Altså at det, når mennesker møter mennesker, denne relasjonskraften, hvis sannhet og ærlighet og åpenhet får plass. Mm. For det er jo mye skuespill hvis vi ikke kan være ærlige og ikke svare ordentlig på den andre spørsmål og sånn. Sånn at jeg opplever å trene mennesker i vanskelige samtaler, i modige møter. Mm. Hatt sånn treningsverksted sammen med en psykiater og på fjellet i nærheten av Røros i mange år, hvor vi helsepersonelt har kommet og trenet for å snakke sant med seg selv, ja, og med sjefen sin, og den der hersens doktoren de aldri får danse godt med, og alt dette som vi bare jobber med i Helse-Norge, hvor vi kan finne hverandre og stå sammen om kompleksiteten i helsetjenester, da. De modige møtene er sånn som jeg også har tenkt at det kan man dra med videre i en organisasjon også til tillitsvalgte, eller når du opptrer som en samfunnsdebattant i møte med politikere og andre. For det er jo folk. Det er jo en relasjon du er nødt til å skape, og den må være sann og ærlig og ikke forestille et eller annet. Mm. Av og til er det litt vanskelig i en sånn politisk sammenheng. Mm. Men jeg har tenkt som sykepleier så har du egentlig noen fortrinn. Fordi du, stort sett så er vi jo flinke på nettopp det med å skape tillit og relasjoner, men også det modige møtet. Det å tørre å stille de spørsmålene som også er vanskelig. I en sånn type sammenheng også. Mm. Så fra klinikken og modige møter med pasient og pårørende, men det kan også brukes i en sånn samfunnsdebattant og som tillitsvalgt på ulike nivåer. Har jeg tenkt. Altså dette først, det er det gamle kirkegårdske uttrykket. Først må vi finne den andre der den andre er, og begynne der. Mm. Og så må vi være sanne mot hverandre, og hvis vi har lært oss en sånn grunntanke, så tenker jeg at disse såkalte vanskelige samtalene og farlige møtene blir på en måte lagt på bord, og så er vi sammen om det vi alle har visst på forhånd og alle har tenkt på, men ingen har fått til å dele, og da avgifter vi jo mye av det her. Jeg tenker når jeg var i klinikken og hadde pasienter i palliativt uteteam da, så, og vi skulle kartlegge smerter hvordan de hadde det, så var alltid mitt første spørsmål eller fortell meg hvem er du? Hvordan, fortell meg om deg. For når du spør om det, så får du får en så mye mer nær og mye mer ekte sannhet da, enn når du bare spør hvor vondt har du fra 1 til 10. Akkurat nå. Vi må spørre om det også, for det er viktig. Men det er liksom noe med å få tak i hvor er du? Hvem er du? Mm. Ja, viktig altså.
du har jo hatt et voldsomt engasjement for hverdagsetikk. Mm. Hva legger du i det ordet, Maria? Det ligger i møte. Mm. Ekte møter forutsetter at vi møtes og snakker sant. Og det er klart at det å bygge den type relasjon både med kolleger og pasienter og pårørende, det er et stykke arbeid vi ofte jukser med. Vi tar for gitt at ting er gitt. Men tilbakemeldingskulturer. Jeg opplever, jeg må si jeg og ikke du eller mann eller vi. Ja. Men jeg har behov for at jeg sier litt tydeligere til deg hva det er som gjør at ikke vi danser godt sammen. Mm. Altså eie mitt eget utfordringsbilde og legge det inn i rommet. Og komme hverandre i møte. Kle oss litt på den måten. Jeg tror det er kjempemye kraft å hente. Vi snakker om hverandre framfor med hverandre, og det er dårlig etikk. Mm. På St. Olavs har vi helhet og likeverd og respekt og medbestemmelse som verdier. Mm. Og når det var noen som var så lure på Stortinget at de slutta med todelt ledelse på norske sykehus, for jeg var oversykepleier på kreftavdelingen sammen med en overlege i de første nesten 20 årene. Og så mista jeg jobben min. Oi. Ja, for alle oversykepleiere i Norge ble oppsagt. Sånn at da fikk jeg spørsmål om jeg kunne bruke 3 år på å forankre 4 nye kjerneverdier på det nye St. Olavs hospital. Og da brukte jeg dette etiske regnskapsverktøyet og gikk rundt og operasjonaliserte helhet og likeverd og respekt og medbestemmelse. Og lagde spørreskjema og knyttet til meg forskere som kunne analysere hvordan de bygger en ny kultur i en ny tid. Mm. Og jeg tror at det åpna veldig mange mellomrom av samhandling som fremmer kvalitet og trivsel. Ja, og som det er viktig at vi aldri må slutte å føre videre. Ja, det er akkurat det. Altså, det er noe med å holde dette levende, da. Ja, og det er ledelse. Ja. Sykepleierledelse på sengeposter og poliklinikker. Og vi må snakke verdiene våre som en helt naturlig del av hverdagsspråket. Ja. Og hvis vi bare har det på glanspapir og en gang i året-seminarene, så blir det ikke noe kraft i det. Nei. Du sa jo ordet etisk regnskap. Ja. Det synes jeg er litt sånn kult ord, egentlig. Fordi vi har jo snakket om tidligere, og jeg tenker på det. Da vil jeg gjerne at du sier noe om det også, Lille, i forhold til det med at vi teller omsorgen. Teller, for det kan jo ikke telles. Nei. I dag så telles alt. Mm. Vi har det kjempetravelt, og det telles hvor mange telefoner kommer det inn, hvor mange pasienter har vi, altså regnskap i det hele tatt. Mm. Teller det som ikke telles? Ikke kan telles? Jeg tenker at mye mer enn det som telles i dag, kan likevel telles. Det er en veldig god bok som heter Compersonomics, med noen forfattere som jeg dessverre ikke husker, amerikanere. Men Compersonomics, som nettopp synliggjør forskning gjennom 30 år, som viser sammenhengen mellom omsorgsfulle handlinger og økonomi. Så det de synliggjør der i den boka, er nettopp at det her mye kan også telles. Det er en verdi som også er økonomisk. Så omsorg er ikke bare nice to have. Nei. Sånn at det er liksom behandlinger som er liksom det viktigste, og så er omsorg det er nice, og pleie det er liksom nice to have, men det er behandlinger som telles, og det er det som måles. Men de synliggjør at det er faktisk av reell verdi for behandling og pasientsikkerhet, selvfølgelig, men også for økonomien til for eksempel sykehus, og selvfølgelig et samfunnsøkonomisk regnskap. Men så på ene sida så kan man telle, hvis man er villig til det, og hvis man ser verdien av vårt arbeid gjennom pleie og omsorg, så kan det faktisk telles og vises en økonomisk gevinst i det òg. Punkt nummer to er jo at alt bør kanskje ikke telles, for det er noe med noe hva som ligger i verdier som bør ligge i et samfunn. Jeg bruker å si noen ting om at hvis sykepleien forvitrer,
hvis du ikke har for tid, rom, ramme, beslutningsmyndighet, ledelsen fjernes, på en måte den verdibaserte ledelsen. Så hvis sykepleien forvitrer, så forvitrer samfunnet, altså det omsorg, det verdiene som vi tar for gitt i et samfunn, og da er det noe veldig, veldig skummelt som på vei. Sånn at, og det telles jo ikke, og det er noe med noe av det er jo også fordi vi tar det så for gitt. Og du kan ikke telle, det er ikke en samfunnsøkonomisk verdi om du får en verdig død. Altså, da har du gått rett til en aktiv dødshjelp på fortest mulig måte. Sant? Ja, nei, men det å gjøre opp for seg også for det moralske eller det umoralske, da ligger jo i dette etiske regnskapet. Og når vi først velger noen verdier å ha på plakaten vår og skjermen vår og, hjemme, og reklamen vår, og hvordan går det med disse verdiene da? Det er jo egentlig det det handler om når vi snakker om etisk regnskap. Ja. En slags imperativ for at det må være en dialog i personalet om hvordan går det. Hvordan viser disse verdiene seg hos oss? Og da har vi en etisk refleksjon tett på, hvor vi bygger reflekterende omsorgskulturer, barmhjertighetskulturer. Så i dette perspektivet synes jeg lederen og ledelse av alle våre enheter som sykepleien ivaretar rundt på sykehjem og sykehus og hjemmetjenester og alt dette, har en veldig viktig lederoppgave nettopp på denne reflekterende ledelsesstilen med sine underordnede for å få fram de myke verdiene og de faktiske hendelsene i pasientmøtene. Jeg er helt enig. Men det er nettopp det som er blitt redusert gjennom de årene fra todelt til enhetlig ledelse. Så har du egentlig fjernet den type faglig ledelse, den verdibaserte ledelsen utifra sykepleiefaget. Det er gjort om til en mer sånn administrativ oppgave for å håndtere drift av behandling. Da har du egentlig redusert nettopp det med pleie og omsorg til noe som bare er nice to have. Og du har ikke tatt det med inn i et verdiregnskap som både er økonomisk, men som gjør noen ting med det, det som gjør, gjør samfunnet vårt et godt sted å være. Og så tenker jeg det er liksom noe med at det kan godt, hvis vi tenker et økonomisk regnskap, så går det godt, det går faktisk an å kjøre det parallelt. Absolutt. Det går an å være barmhjertig, det går an å ha Caritas da, på sitt beste, sammen med at vi faktisk må tenke økonomisk. Vi kan ikke tenke at det ene skal være på bekostning av det andre, og der tror jeg kanskje at vi kan snuble litt. Hva tenker dere om det? Ja, altså jeg tenker at vi har fått et ganske nytt begrep i personalet om moralsk stress. Ja. Altså det er jo en smerte i å ikke få rammer for faget sitt og fagutøvelsen på en god måte, sånn at personalet skammer seg eller håper ingen kolleger ser det. Eller. Men du satt jo i verdikommisjonen. Ja. Og dere jobbet ganske hardt med det i 3 år. Si litt om det arbeidet der og hvordan det var. Der satt du blant annet sammen med Per Fugli. Ja. Flere store, flotte mennesker som satt der sammen med deg. Ja, det var jo ikke den enkleste øvelsen, for å si det sånn. Vi var vel 46. Og skulle i 3 år rundt millenniumskiftet da, lage det som et slags etisk regnskap for hva ligger bak oss, og hva må vi kanskje bruke denne muligheten med et millenniumskifte til å satse på i norsk kultur og i skoleverk og i helsetjeneste og alle disse store områdene. Så det ble ganske fort delt opp i subgrupper, da, så omsorg ble livets slutt, ble min viktigste arena, og etikk i helsetjenesten, så jeg... Vi var jo fulle jobber alle sammen, men de fleste av oss reduserte de vanlige jobbene med en 20-30%, så vi reiste. Jeg reiste i 3 år hele tiden og snakket om omsorg ved livets slutt i norske kommuner og sykehjem og overalt hvor jeg ble invitert, og det var travelt. Hadde folkemøter på viktige dager hvor folk var der, er ofte andre grunner, og så tagget jeg meg inn på talerstol for å snakke om døden, snakke sant om livet. Altså, det var krevende, men det var fryktelig artig.
Kjempe. Men vi var så redde, for media ville jo ikke skrive om oss, for det er klart dette var høyresiden, dette var religiøse folk mye, og det var masse sånn Bondevik og masse motkrefter. Men vi fant kraften oss imellom da, så jeg fikk også danse mye med Kine Hellebust og Per Fugli, og ja, vi hadde det veldig gøy sammen på disse reisene og seminarene, og kom masse folk ut i småkommuner, men verre i byene da. Så det ble ikke, så verdikommisjonens på en måte sluttrapport ble ikke så veldig godt mottatt i pressen, men det ble veldig godt mottatt av de der ute, er det det du sier? Ja, jeg vet jo ikke hvor mange som har lest det, men jeg synes de rapportene er innmari innholdsrike. Jeg bruker dem aktivt i etikkarbeidet jeg har gjort helt frem til nå, og det er bare et lite heft om det etiske språk som er i gruppa vår skrev, og det er så nyttig. Hvordan snakker vi hverdagsetikken? Ja. Og det er, vi må trene, vi må trene. Vi må trene og trene. Ja, ja. Nei, jeg har vært heldig. Jeg har vært med på veldig mye spennende. Men hvordan tenker du at vi skal trene da? Nei, vi må gjøre det. Ja. Når det skjer da, i familien vår også. Mm. Og for barnet vår. Når du sier det, da kjenner jeg at faktisk det som skjer nå gjør at jeg sier dette synes jeg er vanskelig. Kan vi snakke om det? Ja. Altså, hvordan lukker vi opp modige møter? Og jeg er en talt. Jeg var ute og spist middag med et av barnebarna mine i går, og vi hadde det så herlig. Men altså, de der tilbakemeldingene, og de litt sånn djupere samtalene, ja, jeg kjenner at nå utfordrer jeg meg selv. Mm. Ja. Men hva skal til, tenker du, for at vi skal... Altså, en ting er jo å ha motet til å ta disse møtene, men hva skal til for at det skal kunne lande hos deg fint hvis jeg tar en vanskelig samtale med deg? Hva skal til hos meg da? For at det skal lande fint hos deg, for at du skal oppleve det som et fint møte, selv om det er vanskelige ting vi snakker om. At jeg skjønner at du har en god sak. Mm. At vi bygger tillit, eller bygger en relasjon først, og at vi setter oss i stand til å lukke opp det som er ubehagelig, at vi ikke styrter med klubba i første setning på en måte, men at, sitter du greit og er det ok, for det er at jeg nå sier hvorfor vi har ønsket å snakke sammen, og at vi har litt sånn ta plass prosess før vi prøver å formulere saken. Der er jo du godt trent, da, Lille. Du skal fremme saker hele tiden, og du har til og med gjort det i natt. Ja, det har jeg. Hva kjenner du altså til for at du skal nå fram, og at du skal bli oppfattet som en god samtalepartner? Det er jo noe med den ærligheten og den direktheten, men samtidig være sensitiv på det rommet du beveger deg i. Du kan ikke bare plumpe inn med det som oppleves riktig for deg. Det må være i en relasjon, ikke sant? Så du må være... Det blir jo ofte sånn som sykepleiere synes er vanskelig, det at du må ha tid til å være i det rommet når du er der med den pasienten, eller i den situasjonen du er. Og det er jo tid som gjerne sykepleiere beskriver at du har lite av. Mm. Og samtidig så viser jo forskning at det er kanskje ikke mer enn akkurat de 40 sekundene faktisk for at du skal klare å skape en relasjon der du opplever deg sett og hørt og anerkjent for deg. Og dermed gir rom for at du skal kunne komme frem med det som også er vanskelig. 40 sekunder er ikke mye. Nei. Egentlig. Sånn at, men det handler om å bruke de 40 sekundene rett og være til stede når du er til stede med det som jeg har med meg. Mm. Og også da tørre å kjenne på egen, både som sykepleier, men som politiker også, egentlig, det å kjenne på egen utilstrekkelighet. Ja. Og det å kunne innrømme at, vet du hva, det her kan jeg ikke, eller jeg vet ikke nok om, eller det her synes jeg er vanskelig. Mm. Sant? Det har jeg trua på. Og det der ekte møter som jeg synes du snakker om nå, forutsetter at begge parter er sanne mot seg selv og hverandre. Og så vi er nødt til å tørre å trene på hvordan snakker jeg sant, uten å si alt. Åpenhet sier noe, men altså, ekte møter, hvor du kjenner at yes,
Nå fikk jeg sagt det. Mm. Det som uroer meg en del er nettopp at de refleksjonsarenaene, for at det er noe, du trenger jo gjerne de tilbakemeldingene, og du trenger å reflektere over de møtene hvis du skal forbedre deg. Mm. Du skal bli bedre, og noen gang kan du gå ut av et møte og tenke at det her ble ikke bra. Mm. Ja. Men da trenger du gjerne noen å diskutere det med. Mm. Og det uroer meg, fordi refleksjonsarenaene er jo omtrent tilnærmet borte i pleien på institusjonene i dag. Du har stille rapport, for eksempel. For før så kunne man som et minimum bruke rapportene til å si at, vet du hva, det her synes jeg ble litt vanskelig. Jeg vet ikke helt hva det var for noe, men det her synes jeg ble litt vanskelig. Men det liksom radert bort enhver refleksjonsarena. Da blir du, det tror jeg en av grunnene til at folk slutter i yrket, at de kjenner på den dårlige samvittigheten, at de har ikke noen å dele det med. De opplevde at menneskemøtene, de ekte møtene, ble ikke sånn som man har tenkt, sånn som vi har lært opp til. Og så går du hjem med en dårlig samvittighet på grunn av det, og du har ingen å dele det med, og dermed også veldig få forbedrings- og læringsmuligheter, og du har på en måte tatt bort en lærendes organisasjon gjennom å fjerne de refleksjonsarenaene. Ja. Åh, det er som gull i mine ører. De stille rapportene er rett og slett sikkert veldig effektive, men der mister man mye. Altså, vi sier jo at vi lærer ikke av erfaring, men av refleksjoner over erfaringer. Ja. Så vi tar jo bort kompetansearena nummer én, egentlig, i klinikken. Ja. Nå får du meg til å tenke på et annet ord. Var det noe du vil si, Lill? Nei, jeg kan ta det etterpå. Ja. Fordi du... jeg elsker jo at du bruker det ordet, for det brenner jeg for selv. Erfaringsklok. Ja. Snakker du om? Si litt mer om det. Med meningers mot. Ja. Ja, men altså, vi kan jobbe, har jeg forstått, i både 20 og 30 år uten å bli så veldig erfaringsklok. Ja. Fordi vi blir det er gjøremålene og håndverket. Mm. Men vi jobber alltid med mennesker som jobber med mennesker, trenger å lære av det møtets kvalitet. Ja. Og det er det som trenger refleksjonen, altså. Og opplevelsene fra hvordan var det å gjøre det sårstellet, kan du si litt om det? Ja. At ledere flyr rundt og stiller sånne lukk opp kommentarer. Ja. Ja. Og vi har ikke tid, men jeg er ikke så rampete, men jeg tenker at sykepleiere må ta den tiden for å eie faget sitt. Ja. At de bare må det. Mm. Og så tenker jeg også at det er viktig at når jeg er ute og snakker med sykepleiere, at man også er litt flink, alle sammen, egentlig, til selvsnakking. For at vi har ikke tid til all verdens refleksjon i det daglige, sånn når man løper fra sted til sted, men når du har vært inne på et rom, at du bare smeller inn en liten setning om hva var det som gikk bra nå? Hvorfor ble dette så bra? Hva var det jeg gjorde nå som ble så bra? Eller dette gikk ikke så bra? Kanskje jeg skal gjøre det litt annerledes neste gang. At man tenker, og så evaluerer sånn selvevaluering. Bitteliten tanke. Hvis man vender seg til det, så vil det også være lettere å begynne å reflektere sammen med andre. Men jeg tenker kanskje det kan være en måte å gjøre på når man alle skylder på tida. Men det der jeg tenker, jeg tror du har skrevet eller sagt noe om det, at språket, den som eier språket, har makt, er noe sånt. Ja. Og sånn som jeg gikk til valg, også som forbundsleder, så snakket jeg mye om det med språk. Jeg har gått til valg på faget i front. Og når du kommer til et forhandlingsbord, om det er pensjon eller lønn, eller om det er forhandling om hvordan du skal drive faget ditt i en pasientseng eller på en institusjon, så må du kunne argumentere for det. Mm. Og den valutaen vi har på en måte når vi har trekt stolen til et forhandlingsbord, er jo det fagspråket vi har, den sykepleierekspertisen vi har. Mm. Og etikk for meg er jo... Ja, du har på en måte en generell etikk som vi alle sammen har. Men sykepleietikken er jo en stor del av faget vårt. Så vi må kunne ha begreper som vi kan argumentere for, som også er knyttet til etikk, for eksempel. Som er knyttet til verdien av det vi gjør, uansett om det er en økonomisk verdi eller om det er en mer generell verdi. Og der synes jeg kanskje vi ikke... Både på utdanningen, kanskje ikke trener nok på... For det er en ting å lese det og forstå... teorien eller filosofien, men det å trene på å argumentere. Mm. Det er en øvelse i seg selv. Mm. Det er et håndverk for så vidt å bruke språket på den måten. Så den som eier språket, eier eller har makten.
Ja, og nå har vi jo akkurat fått nye etiske retningslinjer, eller bearbeidet etiske retningslinjer, og jeg kjenner i hele kroppen min at språk er makt, sånn som du sier nå, og særlig vårt grunnlag, da, vårt faglige etiske grunnlag. Mm. Hvor lenge skal teksten stå? Er det integrert i meg på en måte? For meg er det sånn hogd i stein. Akkurat det med sykepleiens grunnlag. Grunnlag for hele faget vårt. Jeg tenker at det er opps. Sånn at vi, ja, fordi vi må ha noe etikk å lene oss på som er stort nok og sant nok i forhold til akkurat det sykepleiere har som mandat. I forbindelse med den revideringen som var nå, var det juni, den var 2023, den nye, de nye yrkesetiske retningslinjene kom, så er det jo lagt inn to nye områder eller punkter, eller flere punkter på den, på den ene. Det ene handler jo om det globale ansvaret sykepleierne har, og det andre handler jo rett og slett om sykepleierens ansvar til å vare på seg selv. Dere kan få velge, hvem har lyst til å si noe om det ene eller det andre? Ja, altså, det er jo, vi har jo jobbet internasjonalt og hatt det skriftlig også internasjonalt, men det globale ordet har ikke vært inne før, sånn at vi er jo et globalt vi som profesjon, og veldig nyttig å ha internasjonalt samhandling, så det synes jeg er kjempeviktig. Hva ligger i det globale ansvaret? Hva er tanken bak det? Hva slags ansvar har jeg, Heidi, fra Ahus, liksom? Hva slags ansvar har jeg i det globale verden? Jeg tenker det handler mye om å se de sammenhengene mellom, vi kan snakke om krise, vi kan snakke om sykepleiermangel og fastlegekrise, og kan en måte være i Norge. Men hvis vi ser på krisene generelt, hvis du løfter det på et globalt perspektiv, så har du klimakrise, du har flyktningkrise, ikke sant? Du har mange typer. De henger sammen. Så det globale perspektivet her er jo knyttet til bærekraftsmålene, sånn at vi får ikke til helsetjenester i Norge, vi får ikke til å skape gode liv i Norge hvis vi ikke også ser på gode liv, hvordan det skapes i en global perspektiv. For det vil påvirke oss. Det som skjer, antibiotikaresistens for ens skyld, det som skjer i andre land vil få enorm betydning også for norsk helsetjeneste og for oss som befolkning og pasienter. Så det globale perspektivet også i en etisk sammenheng er jo satt i sammenheng med de her på en måte superkrisene som samler seg og også treffer oss. Selv om vi kan tenke at det er langt borte, det er et land som vi ikke kjenner til omtrent, men det treffer oss. Og så er det andre punktet, at sykepleierne skal ta vare på seg selv. Si litt mer om det. Ja, det er ofte nå nødvendig med begrensningens kunst. Jeg møter mange sykepleiere i bakrommene nå, som har behov for å fortelle hvor umulig det har blitt. I travelhet og avmakt og sånne ting. Altså. Så dette med å finne rom for å bearbeide inntrykk og sette seg selv i stand til, det kan for meg se ut som om det er et stort behov, udekket behov i mange institusjoner og arbeidsplasser ute i kommunene. Å ta vare på seg selv. Det er kort arbeidstid på sykehjem, og det er som vi vil trenge kolossalt med sykepleietjenester i tida som kommer. Ja. Så det å både skjønne det selv, men også og det å be om det. Ikke late som ikke behov er, eller det er umulig, er nok viktig å forsterke oppmerksomheten på. Jeg tenker det er, jeg jobber mye som veileder, sykepleierfaglig veileder, og jeg ser jo ute mye tverrfaglige grupper og mye sykepleiere selvfølgelig. Og jeg synes at tidligere har det vært vanskeligere å få folk til å komme på veiledning. Nå er det sånn umettet behov. Og jeg bare lurer på om det kan det ha noe med at det moralske stresset ved siden av det fysiske stresset har blitt så stort at man faktisk kjenner behov for å begynne å ta mer vare på seg selv og behovet for refleksjon. Sykepleien som fag i seg selv er jo egentlig uavgrenset. En pasient sine behov, pårørende sine behov, du kan på en måte, det er veldig vanskelig å sette grenser for det. Og når det blir så mange pasienter, som det har blitt over år, med alt vi kan behandle, alt vi kan gjøre noe med, pluss demografiske
fremskrivninger her med flere eldre, ikke sant? Så betyr det at det blir vanskeligere og vanskeligere å gjøre de prioriteringene, for hvor skal du sette de grensen? Mm. Og når sykepleien da er uavgrensa, så betyr det jo at sykepleien enten strekker seg lengre og lengre, eller så må vi bli flinkere på å sette grenser også for oss selv. Mm. Og det heter på fly, så heter det hjelp først deg selv, og så andre. Mm. Det gjelder også i det her. Jeg har en kamerat av meg, han er en personlig trener, han er sykepleier, han også da, og så sier han at han har aldri vært borte i en gruppe, profesjoner, yrker da, som er så dårlig på å ta vare på seg selv som sykepleiere. Sant? Og sier de, nei, men jeg har ikke tid til å spise, nei, jeg har ikke tid til å gå på do, jeg har ikke tid til å trene, nei, ok, jeg har nesten ikke tid til å sove. Mm. Men så har du likevel en idé om at du skal klare å være i stand til å hjelpe andre, når du ikke klarer å ta vare på deg selv. Mm. Så det kommer til å bli viktigere og viktigere det å være flink på å sette grenser for deg selv, sånn at du skal være i stand til faktisk de omsorgsoppgavene som det krever deg med, i den jobben du er i samfunnet. Og omsorg igjen, det er jo der du får en sånn omsorgskrise, og det er der jeg tror at folk slutter i yrket eller blir syk, hvis du opplever gang på gang at du får ikke muligheten til å gjøre jobben din ordentlig, og du ikke er i stand til å hente deg inn heller med den emosjonelle, den moralske stressen, den emosjonelle belastningen som det gir. Sånn at i et HMS, altså helsemiljøsikkerhetsperspektiv, så må man i langt større grad også løfte opp det moralske stresset, den emosjonelle belastningen, og lage verktøy i struktur. Det kan ikke være opp til hver og en sykepleier å finne en form for veiledning på frivillig basis, eller hva det måtte være. Det må være i et system og struktur som er satt av ledelsen på institusjonene som ivaretar sykepleiere. Og så må sykepleiere være flink til å si at det tog dit, men ikke lenger, fordi at jeg skal være i stand til å stå i det her, ikke bare i år og til neste år, men til jeg går av med pensjon. Mm. Du har snakket mye om det med følelser, Marie, det og viktigheten av å, for god sykepleie, at vi som sykepleiere og utøvere og mennesker og personer og alt anerkjenner at vi også har følelser. Kan du si litt mer om følelser? Jeg har i hvert fall lært, altså for det er klart, i tette relasjoner, i nakne kropper, i å vaske en annen person, skifte på et sår, ta imot opp, kast, alt dette vi holder på med å sette smertebehandling, så er det masse følelser. Men jeg tenker at vi hjelper sykepleiere bedre med å si hva er det som gjør inntrykk på deg. Hva tenker du om det som skjedde nå? Hva gjør det med deg? Altså, for det å spørre om følelser, det tror jeg egentlig vi lukker opp for mye, og det er ikke der kanskje smerten ligger heller, men det er dette som gjør inntrykk. Om det er avmakten, eller tidsklemma, eller inkompetansen. Det er ulike svar på det. Men jeg tror at vi trenger de svarene som vi kan veilede det mennesket på, og tenke grunder over i forhold til neste gang, og skape nytt tankegods. Tanken er handlingens mor. Vi kan ikke jobbe etter følelser hele tiden. Men vi er nødt til å tenke og finne kompetanse på, og begrensningens kunst, og kompetansen til å skuffe folk på en god måte. Jeg tror det er viktig i forhold til det Lille også snakket om i sted nå, at skal vi på en måte, skal vi greie å sette grenser og ta vare på oss selv i all denne utøvelsen og alle disse situasjonene, så må vi lære oss at vi må ikke ha dårlig samvittighet selv om vi setter grenser, bare vi gjør det på en god måte da. Så det er litt sånn der rart også, for vi blir gjerne opplært til, egentlig fra barnsbeina, det er ikke gjennom sykepleien, men fra barnsbeina, at følelser, det er liksom noen som, det er ikke viktig, det er bare følelser. Mens logos, altså det som er fornuft, det er der du skal lytte til. Men når du som sykepleier er i de møtene med pasienten, så er det jo gjennom de følelsene som pasienten også uttrykker på ulike vis. Det er ikke alt som kommer ut som et kommunikativt, verbalt språk. Så det er jo gjennom det vi har sjans til å finne ut hva som er viktig for deg som pasient, og dermed få den helhetlige perspektivet i sykepleien. Sånn at vi må komme fra at følelser ikke er viktig til at, det betyr ikke at du skal begrave deg i følelsene alene, men den balansen mellom fornuft, logos og praktisk. Det er jo der den sanne empatien ligger, tenker jeg, når du gjenkjenner noe og våger å kjenne på det den andre kanskje kjenner på. Våger å nærme deg det, i hvert fall. Ja, og det gir meg mulighet til å si at det er klart vi er opptatt av følelser, men heter det sorg?
Heter det ja. Skam? Hva heter det? Heter det skyld? Altså, skal vi håndtere det, så kan vi i sånne dialogprosesser avgifte noe av tyngden i det. Mm. Ja. Og for å få snakke om dette her, så må vi nesten reflektere da, i det daglige. Ja, når du sier det, da tenker jeg at det må vi. Det må vi. Og klatre på hverandres tanker på den måten, det tror jeg vi skal gjøre mye mer. Mm. Mm-hmm. Ellers vil jeg anbefale alle å lese boka di. Den heter noe om jakten på dømmekraft, er det den heter? Mm. Jakten på dømmekraft, ja. Og jeg synes det er så mange gode, for det første er det en del sånn refleksjonsspørsmål og historie og fortelling gjennom den, og beskrivelse av, for så vidt teori, fra teori til praktisk etikk. Mm. For det blir gjerne forstått som student, jeg har vært lærer i noen år på utdanningen, og at altså etikken er liksom et sånn teoretisk fag, men fra teori til praktisk utøvelse av etikk. Men du har også i den boka noen innmari gode beskrivelser, etisk regnskap er jo en av dem, men sånn type modeller du kan bruke for å gjøre vurdering av etiske dilemma. Mm. For ellers så blir det en sånn, du skal liksom ikke bare stikke fingeren i lufta og kjenne etter hvordan vinden blåser, men du må gjøre det i systematikk. Ja. Sant? Som ledelsen selvfølgelig bør ta tak i, men den dilemmatreningen satt i en systematisk måte å vurdere etikken på. Det gjør du glitrende. Takk, Lill. Og det er jo litt av den der verktøykassa der. Både med det etiske språk. Snakk hverdagsetikken. Si barmhjertighet, omsorg og respekt for menneskerettighetene, hvis det er det det handler om. Men altså, grunnlaget for all sykepleie skal være dette, og så er det å trene på det, og så er det, som du sier, modeller. Og så ønsk velkommen å si at i dag har vi 15 minutter, og i dag bruker vi den modellen, og så gjør vi det så langt vi har det. Tid til det. Og jeg tror vi er for uryddige, og det er der vi kan ja, holde på alt for lenge av og til, uten å bli veldig mye klokere. Da. Men vi avgifter noe av det som er tungt å bære, og som er utydelig. Tittelen på boka di, Jakten på dømmekraften. Ja. Si litt om den tittelen. Jeg tror det er en evig jakt som er nødvendig i alt humant arbeid. At den personlige dømmekraften hos hver eneste ansatt ja. er i pakt med fordringen, eller jobben, eller innholdet på jobben. Så det er et evig fantastisk arbeid å bli klokere og klokere. Men hvis vi ser hva som skjer og ikke har et system for det, så blir vi ikke klokere. Mm. Sånn at det her personlige skjønnet vokser hvis vi har et system på at hver 14. dag, 12 til kvart over 12, så sitter vi sammen og så trener vi på det etiske språket og den modellen. Mm. Og så putter vi inn i det som er ånd akkurat da. Mm. Altså, det er mange metoder her, men jeg har prøvd å skrive praksis nært da, for blir det for teoretisk, så får vi ikke det til. Mm. Og det er travelt. Og, ja. Så jeg tenkte også på jakten på dømmekraft, så har jeg tenkt på det kraft til å dømme. Ja. Og dømme blir gjerne forstått som en sånn moralistisk pekefinger, og skal du dømme, men fra om det er latin eller tysk, det husker jeg ikke helt, men altså fordom for eksempel er jo ikke egentlig, vi forstår det som en sånn negativt ord, som at du har fordom, og da har du dårlige holdninger. Ja. Mens egentlig handler det jo om nettopp den forforståelsen som du er mer eller mindre bevisst på. Og skal du ha kraft til å dømme, altså gjøre beslutninger, gjøre prioriteringer, vurderinger i faget ditt, så må du jo faktisk være bevisst på din egen forforståelse for å kunne gjøre, og hva slags kunnskapsgap du eventuelt også har. Så jeg har tenkt litt på dømmekraft i så måte. Spennende, altså det her evnen til å vurdere, da. Altså be dømme, burde det kanskje stått, men det ble ikke noe kraft i det. Og Aristoteles bruker jo selv dette, hva skal til for å få handlekraft, da? Altså vurderingsevnen hos den enkelte må være der for å finne handlekraft. Så her er det mye å slåss for. Og da tenker jeg også litt med å være erfaringsklok, at du virkelig har reflektert over erfaringen. Ja. Hjelper. Og meningers mot. Ja. Og meningers mot det. Mm. Og litt rampet. Ja. Litt rampet er vi nødt til å være. Marie, du har du er kristen. Ja. Og
så er det jo sånn med oss sykepleierne, vi har, det har jo hett i mange alle tider at vi har et, skal ha et slags kall. Og i dag, i 2023, så er det ordet ganske diskutert. Hva er dette kallet? Har du opplevd et kall personlig med å bli sykepleier? Og hva legger du i ordet kall? Det å være kallet. Jeg tenker ikke at jeg har et kall til å være sykepleier. Jeg var 17 år og måtte flytte hjemmefra, for vi var 5 barn, og pappa hadde ikke råd til at jeg ikke begynte å jobbe. Så jeg ble krisehjelp på hudavdelingen på Ullevål når jeg var 17 år, og bodde på en stor sal med koffert under senga. Og tok et sånn krisehjelpkurs. Men altså, da skjønte jeg at jeg ville jobbe i helsevesen. Ja. Men det er klart at hele livet er jeg kallet til å oppføre meg på en ekte måte. Det er sånn jeg tenker kall, egentlig. Men jeg er troende. Jeg tror på Gud og Jesus og den hellige ånden, og det er jeg vokst opp med. Og jeg har lyst til å si at jeg har ikke annet menneskesyn enn alle andre. Jeg har et helt menneskesyn, og jeg tror alle mennesker og alle døende mennesker er ekstra opptatt av hvem er jeg, og eksistensens rom, og håp og mening og tro, eller hva det heter. Og jeg er bekymret for at det er så farlig eller vanskelig å fylle den der åndelige dimensjonen med en praksisnær relasjon. Hvis jeg ikke tror, og han er religiøs, eller jeg tenker at sykepleiere arbeider med hele mennesker og kommunisere mye med å spørre eller uten å spørre. Og jeg er opptatt av tilstedeværelse og nærvær og lyttekompetanse. Og når folk kanskje har behov for en prest, så sørger jeg for det. Ja. Og synes ikke det er en byrde, men en naturlig del. Og så har jeg skjønt at det kan ikke skjules på vaktrommet eller noe sted. Jeg vet ikke hva jeg sier, men hvis folk vil snakke med meg om det, så synes jeg det er fint. Ja, kjempefint. Og jeg tenker jo det da, det er mange som spør rundt omkring, så spør mange som spør, er det lov å dele egen tro eller ikke tro, eget livssyn? Så pleier jeg å svare det at hvis jeg skal kunne være en ekte samtalepartner med den syke, så må jeg i hvert fall, jeg skal ikke åpne meg og fortelle om det før han er nysgjerrig på det, men hvis han spør, så synes i hvert fall jeg at jeg er etisk rett og slett ansvarlig for å plikte til å si jeg tror, men hva tror du? Vend spørsmålet tilbake igjen. Hva tenker du om det? Skal vi dele egen... Jeg er veldig opptatt at man skal ikke dytte på. Nei. Nei. Det skal det ikke. Vi er til for pasienten, men hvis pasienten har behov for det, så er det jo opp til meg om jeg er villig til å si hva jeg tenker og tror. Ja. Men har du en tro eller et livssyn som du ønsker å dele med noen, det kan vi spørre om til et døende menneske. Er det en idé for deg at du vil snakke med en annen enn meg, som jeg kan finne? Altså, hvis vi jobber helhetlig, så jobber vi helhetlig. Jeg har jo 100 fortellinger om hva som skjer etter at mennesket har fått snakket med en prest eller en annen person, eller de gangene vi kan vel ta det vi to. For det er jo ikke mitt, men det er den andres livsprosess som er min forpliktelse der og da. Og ekte møter har noe med helhet å gjøre. Vi skal være profesjonelle, men jeg pleier å kalle det å være profesjonell nær. Vi kan ikke være nær uten å gi noen ting av oss selv. Vi må gi noe. Jeg tenker vel at pasienter og pårørende leser oss som jobber i helsevesenet, og av og til vet hvem de kan tenke seg å snakke med om sånne ting. Jeg synes det er erfaringer på det som gjør at når vi får tillit, så er det opp til oss å gradere åpenhet.
Vi har jo ikke sant, så når vi rapporterer, for eksempel, så rapporterer vi på fysiske, psykiske, sosiale og åndelige behov. Det ligger jo i det. Så jeg synes du sier det veldig godt at det er ikke, sykepleieren er jo ikke der med sin tro i seg selv, det er jo pasienten sine behov. Som, og det vil jo være uavhengig av religioner, sant? Så legger du opp til å få dekket de åndelige behovene som i noen sammenhenger kommer til å være særlig viktige. Mm. I nord, der jeg er fra, så, på UNN for eksempel, så vet jeg at de har egne numre til, til folk som leser, altså healing på en måte, altså leser. Ja. Som, fordi det er viktig for den pasienten, uavhengig om jeg tror på det eller ikke. Det har egentlig ingen betydning for det pasienten sine åndelige behov. De vil ha den lesingen på, for seg. Mm. Så det er jo det er pasienten i sentrum, også der personsentrert. Jeg hadde en buddhist en gang som skulle dø. Og så sa han, hvor tror du jeg kommer? Sa han. Så sa jeg vet egentlig ikke det, for jeg vet litt for lite om buddhisme. Hvor tror du at du kommer? Nei, det kommer litt an på hvilket nivå gudene mente at han hørte hjemme. Da. Så det er jo igjen da, noe med å være nysgjerrig tilbake. Hva tror du selv? Snu det litt, men at man likevel er der i refleksjonene. Men ellers det med kall. Så tenker jeg at det gjelder fortsatt på mange vis, bare kanskje ikke nødvendigvis forstått som at det er noen som har kallet det. Det er ikke nødvendigvis en Gud som har kallet det til sykepleieryrket, som før i gamle dager var liksom det nest beste du kunne bli hvis du ikke var mor. Så det er noe med det. Men fortsatt de studentene som kommer, og de undersøkelsene vi har, og jeg synes det var veldig artig med førsteårsstudenter, for å kunne snakke med dem og spørre dem, ikke sant? Hva som har gjort at du valgte å bli søke på sykepleie? Hva som har gjort at du valgte det? Og de kommer der med sine... Til syvende og sist så sier de egentlig, for jeg har lyst til å hjelpe. Mm. Jeg har lyst til å hjelpe andre, altså gjøre godt. Jeg har lyst til å bidra i samfunnet. Så sier de selvfølgelig noen ting om å jobbe, uansett hvor hen jeg er, og så videre. Men alle har en idé om å bidra, om å gjøre godt. Mm. Og det er jo en form for kall. Mm. Et indre kall. Mm. Sånn, det ligger jo noe i deg da, der, som gjør at du velger akkurat det her yrket. Og det mener at det må ta svaret på de menneskene som har det sterke ønskeviljen om å bidra inn til samfunnet på denne måten. Dem skal vi virkelig ta vare på. Kjempeviktig. Og det her med lindring og trøst, det er jo sykepleie. Mm. Og det er fantastisk å kunne sitte fastvakt i en familie, hjemme, eller på en palliativ enhet, eller hvor vi er hen, og se hva som skjer, skal jeg til å se. Tilstedeværelse lindrer masse dødsangst. Åpenhet lindrer. Mm. Er det en tekst vi skal lese? Er det sånn at nerven i dette møtet, det glemmer aldri pårørende hvis det lindrer. Mm. Hvis det blir trygt nok å bli der. Og det å spørre en kone som sitter på dødsleiet til sin mann, som bare spør henne rolig, liksom, for å høre hvordan dere traff hverandre. Og de forteller, og hun forteller det, så kan du nesten se at den døende blir roligere. Bare av at man sitter og snakker om sånne gode, fine tingene. Men det er det jeg mener. Vi prater for lite om hva det her gjør med deg som sykepleier også. For at vi har pratet om det som en sånn dannelsesreise. Det er ikke bare en utdanning. Det er en dannelse. Ja. Jeg blir aldri det samme. Jeg vil aldri kunne ta tilbake, uansett hva jeg skal gjøre i min yrke. Så når du har tatt sykepleierutdanning, du har jobbet som sykepleier, så er jeg endret. Det er en dannelse i det også. Men det gir, akkurat som du sier, det gir såpass mye tilbake. Det er derfor vi kaller det verdens fineste yrke hvis du får gjøre jobben din godt. Mm. Og det viser jo også forskning at du faktisk får du gjøre jobben din godt på denne måten, selv om det kan være tøft å sitte med et menneske som dør, så får du likevel senka adrenalin og kortisol i din egen kropp, og du får økt serotonin og dopamin, altså de type lykkestoffene som du har. Så ja, det kan være et tøffe tak, men får du gjort jobben din godt, så er det faktisk noe som bringer helse til sykepleierne. Og det prater vi kanskje for lite om. Ja. Akkurat så kom jeg på en liten episode, faktisk, som en eldre mann, jeg kjente den ikke, hadde aldri snakket med henne, jeg ble sittende der. For han hadde bare minutter igjen. Og så visker han, kan du be? Og jeg sier, om hva da? Og så sier han et par ord som jeg skulle be. Så gjorde jeg det.
Og så sier han, kan du si til søstra mi at du har bedt? Og så dør han. Så når søstra kom, så kunne jeg si det. Og jeg tenker at det var sikkert rett for han. Og så var det veldig godt for søstra. For de hadde bodd sammen hele livet, fortalte søstra. Så det var dem to. Ja. Så sånn at det er jo, hva er åndelig omsorg i et sånt nå eller aldri landskap? Ja. Og verdighet ved livets slutt, det handler ikke bare om den døende, det handler om familien også. Ja, veldig. I høyeste grad. Veldig, ja. Du har altså gjort så mye, Marie, for oss sykepleierne. Og nå kjenner jeg at det nesten blir litt sånn rørt. Du har betydd mye for meg personlig. Du har betydd mye, veldig masse for veldig masse sykepleiere og pasienter. Hva tenker du? Nå er du 76 år. Er du ikke det? Du jobber fortsatt. Men hva tenker du er den største utfordringen vi som sykepleiere står i forhold til ditt fagfelt, etikken? Framover. Oi. Eller en av de største. Det kommer ikke til å gå bra uten etikken som hverdagstema. Skal man leve i et sånt fagfelt i 50 år eller mer, og trives og elske det, så er det jo humaniteten, menneskeverdet, helheten, tilstedeværelsen, gleden og sorgen. Sant liv, ekte liv, midt i faget, å forvalte det. Det er jo en kunst. Det er virkelig en kunst å være god sykepleier. Skille mellom mitt og ditt. Så jeg er veldig spent på fremtiden. Og det handler ikke bare om antall, men det handler jo mye om antall. Eldre i forhold til behovet. Men det handler også om de der korte, sterke, ekte møtene. Våge åpenheten og ærligheten. Det er ikke alltid at det behøver å ta så mye tid. Men å spisse treningen på modige møter og nødvendige samtaler og trekke familien og barna inn i de alvorlige tingene. Men det må være et bakrom for leger og sykepleiere og alle egentlig hvor vi er i vårt jeg og deler inntrykk og erfaringer. Ja. Det må til. Ikke strykes på kartet. Jeg tenker litt at vi må også ta imot disse øyeblikkene i all travelheten, at vi allikevel er åpne for å ta inn disse små øyeblikkene som du snakker om. Ta det med oss videre inn i travelheten. Hva tenker du, Lill, er den største utfordringen i forhold til etikken, hverdagsetikken for sykepleiere? Hvis vi ikke prater om det, og hvis det ikke blir anerkjent heller ikke i systemene, i strukturene, i helseorganisasjonene, så er det ikke bare farlig for pasientene, for det vet vi at det er. Det handler om mortalitet og pasientsikkerhet også. Men det er ikke bare farlig for det. Det er noe med selve samfunnet vårt, og måten vi har tillit til hverandre. Likeverdighet som forvitrer, og det skaper farligere samfunn. Så tar vi ikke vare på etikken, tar vi ikke vare på å anerkjenne verdien av omsorgsfulle handlinger, så er det selve samfunnet som forvitrer. Marie, ja. Vi skal gå inn for landing, vi. Det har vært veldig, veldig fint å snakke med deg. Er det noe du brenner inne med nå, som du har lyst til å dele før vi avslutter? En million ting. Nei, men altså, det er jo en ære å være æresmedlem. Jeg beundrer alle som jobber i Norsk Sykepleierforbund og i andre fagorganisasjoner, og hvor viktig arbeidet er. Heia, heia, Lill! Det er så mye som må til for å sikre behovene fremover. Og så er det fint å være æresmedlem, men jeg er så genert av det, for jeg er så takknemlig for at jeg er sykepleier og har vært det så lenge. Og det har vært en hovednåde i mitt liv å være det. Jeg elsker det. Og så blir jeg litt genert av sånne litt, for jeg blir gjort
til noe som jeg ikke som æresmedlem på møter og sånn. Ja. Så jeg blir ofte alene. Og det synes jeg krevende. Hva gjør jeg nå, liksom? Ja. Hvis jeg går bort i den gjengen, eller? Så det skjer noe. Ja. I relasjonen, og det, jeg vet at jeg hjelper å snakke om alt mulig. Så ja. Jeg snakker også om det, da. Ja. Tenk på det, du. Man får så respekt at man rett og slett ikke kommer bort i samme grad som før, og så er du verdens varmeste, fineste, næreste menneske. Mm. Vi superstolte av deg, Marie. Å, tusen takk. Store søster Marie. Lige måte. Takk for tilliten til å være med her. Tusen, tusen takk for en kjempefin samtale og med deg og Lill. Takk til deg også. Tåkelurprisen fikk du for at du tør å være frisk. Mm-hmm. Og du tør å være ærlig og virkelig gjøre en kjempejobb for oss sykepleierne. Så tusen takk til deg også. Og tusen, tusen takk for at dere som ser på har vært med oss. Vi håper at dere har, dette har bidratt kanskje til at dere reflekterer enda mer, at dere har lært noe av Marie. Og så håper vi at dere går ut i praksis og reflekterer enda mer. Tusen takk for oss.